Hei alle sammen, og velkommen til en ny episode 7. juli for dere. I dag skal vi prøve Fanta Grapefruit Toranja. Et eller annet grapefruit, ja, jeg vet ikke om det er Fanta Grapefruit, eller om det heter Grapefruit Fanta Toranja. Rekkefølgen er jeg litt usikker på. Og den er spansk, ser du som. grapefruit er jo greit, Toranja er det. Eller kan det være sånn at det er spansk for grapefruit? Det tror jeg. 100% naturlige smaker. Fanta er jo en velkjent rakkare her i Norge. Ikke min favoritt sånn ellers. Sånn, jeg vet det er mange som er glad i Exotic og den vanlige Fanta og sånne ting. Jeg sier Solo er bedre appelsinbrus, sånn som jeg mener det. Men her er den i hvert fall. Kanskje den skårer bedre. Ja, der er babyen vår i gang å slåss mot katta. Så jeg tar den her alene, jeg får det så skal kona... Jeg kan føle til det her. Sånn er småbarnshjem. Med lukta på den, ah. Det lukta i hvert fall veldig godt av. Ordentlig grapefruit. Smaken. Oi. Ja, jeg lar kona smake på den først, og så hun er tilbake forresten i manesjen. Nei. Nei. Litt sur. Kjedelig. Det lukta så godt da, så jeg hadde så høye forhåpninger, men smaken jeg var så... Jeg håper det skulle være noe sånn type Schweppes. Ja, Schweppes. Ja, det var den tenkte jeg også på. Den der synes jeg ikke er der. Nei, den mista så... Kanskje for det er naturlig flavor. Det kan være. Det er best når det er fake. Lilla er min favorittsmak. Blå kanskje. Altså denne her for meg så er det her en treer. Det er en sånn prototype på en treer. Litt kjedelig. Helt grei. Har du smakt den? Si hva du mener for noe. Og så følg med i morgen for en ny episode.